Ja, vi skal gå videre. Vi ber litt grann i lag. Takk, Jesus, for en ny dag. Takk for nåde og miskunn over denne nye dagen. Takk for fin og rik anledning til å samles om ordet ditt på nytt. Takk for bibelkonferansen. Takk for evangelisten. Takk for alle deltakerne på bibelkonferansen, både bådene og ungdommene. Takk for at vi får lov til å ha denne ramma omkring bibelkonferansen som vi har disse dagene. Så må du også være med bådene der de samles nå òg. Være med Hanne, som skal forkynne til deg, minste, opplegget der. Ja, vi ber om nåde til å høre. Vi ber om at du med din ande kan streke under for oss sanninger som har betydning for hver enkelt av oss. Amen. Det er Ester som står på temaet. Og vi har hatt en time om disse her fra Esters bok, da. Og det er klart at det ikke alltid gjerne like lett å linke seg på tråden igjen på nytt att. Men vel, da har du jo den anledningen til å gjerne tinge disse her CD-ene, og så får du den sammenhengen. Jeg har ikke lyst til å ta så veldig mye sånn repetisjon, men kanskje noen sånne tråder som kan hjelpe oss litt, og litt i fortsettelsen, så vi får litt sånn helheten. For det er jo alltid sånn med Bibelen, det er spennende da. Bibelhistorie, det er spennende historie, og det er sann historie. Og den bekrefter så mange ting, og her er det så mange lærdommer. Selv om Ester og denne fortellingen er en gammel fortelling, så er det like aktuelt i dag. Vi møter de samme tanker og holdninger. Og her er det mange og lærdommer òg for oss som kristne. Vel, i det første kapitlet da, så i Esters bok, som du finner etter Nehemja, og som du finner før Jobbs bok i Det gamle testamentet, så har du alle disse festene, sant? Han er kongen i det persiske riket, kong Asverus. Han har en stor fest på 180 dager. Og da viste han alle disse her festdeltakerne all sin gullglim og glans og prakt, og alle gullbenkene han hadde, alle marmorsøylene, alle eiendommene sine. Og så fikk de nytte av all den kjøkkenbeholdning som var der, og alle kaffekoppene, om man skal si det sånn. Der ingen av de var like, les med. Så det var nok ingen serieproduksjon. Vel, kongen er mektig, som kan ha et sånt budsjett og ha en fest i et halvt år. Vi leser faktisk om en fest til. Ja, faktisk om tre fester. Sånn er det. Sånn er kulturen i det persiske riket. Sånn er, ja. Altså, her er det et rike som er fremmed for det som har med Gud å gjøre. Her er det helt andre verdier og helt andre holdninger. Så det er ikke noen sånne, ja, så er det sånn innledningsvis her. Og kanskje du kjenner deg godt i han der kong Asverus? Gjør du det? Er det flere med meg? Ja, liksom, vi har veldig sans for det som er, ja, vi liker å ha mye. Vi liker å ha mange ting. Vi liker å ha fine ting og stilige ting. Så kongen, han er ikke så veldig ulik oss. Vi kjenner oss veldig godt att i kongen. Og kanskje vi har tenkt litt ønsketenkning òg. Bibelen kaller det for havesyke. Vel, det er jo ting som vi leser innledningen her i Esters bok.
Skal vi ta og lese litt ifra kapittel 3? Her ser vi da at selv om i det persiske riket var fremmed for det som har med Gud å gjøre, med Israels Gud å gjøre, så ser vi da at de ikke er fremmed for det som har med tilbedelse å gjøre. Om ikke de hadde sånne statuer som de ba til, så hadde de seg selv å tilbe. Det er da vi leser her i kapittel 3, med tanke på denne Haman som vi leser om her. I vers 1, kapittel 3. «En tid senere opphøgde Asverus, det kongen da, Agagitten Haman, son til Hamadata, og gav han rang og sett han over alle stormennene som var Johan, og alle tjenerne åt kongen som var i porten, jo kongen, fall på kne og kastet seg ned for han, for kongen hadde gjevet påbud om det. Men Mordekai fall ikke på kne og kastet seg ikke ned for han. Tjenerne åt kongen som held til jo i kongsporten, sa da til Mordekai, «Hvorfor trasser du kongens båd?» Dag etter dag taler de slik til han, men han hørte ikke på dem. Da sier de til Haman, for å se om den grunnen Mordekai gav var godteken, for han hadde sagt til dem at han var jøde. Her er det egentlig mange ting her. Altså når alle skulle ha man, da er denne jødehateren. Og når alle skulle tilbe han, så, eller bøye kne for han, så var ikke det noe sånn høflighet. Men det var religiøst begrunnet. Vi ser på en måte mennesketilbedelse. Om jeg skal an å si det sånn, menneske, for grunnen til at Mordekai, denne som var fosterfar til dronning Esther, ikke vil bøye seg og for Haman, det har med at han bøyer seg ikke for noen andre enn Israels Gud. Vi nevnte dette sist. Og derfor står han der når alle andre bøyer seg. Men er det ikke sånn religiøsiteten er da? Vi har gjerne lyst til å sette oss på Guds plass. Religiøsiteten taler i hvert fall sånn. Hvis jeg med mine gjerninger, med mine flotte motiv og greier, hvis jeg kan leve et sånt flott liv, og komme til himmelen på den bakgrunnen, da trenger jeg ikke Gud. Og da taler vi akkurat det samme som New Age gjør. For de sier da om mennesket, vi er guder. En trenger ikke Gud, Bibelens Gud, Guds frelse, for vi gjør det selv. Og sånn lukter du også her når vi leser om denne Haman her. Han setter seg på Guds plass. Det er i hvert fall sånn denne her Mordekai tenker. Derfor bøyer han seg ikke. Vi leser også i 2. Tessalonikabrev. Der leste om en som opphøyer seg. I 2. Tessalonikabrev, kapittel 2, av vers 4, der står det om antikrist. Og antikrist, da betyr en som er i staden for Jesus, en som er i staden for Gud, eller imot Gud, imot Bibelen. Det er antikrist. Han er den som står imot og som opphøyer seg over alt som kalles Gud eller heilagdom. Så han setter seg i Guds tempel og gir seg selv ut for å være Gud. Sånn er det, har man tenkt. Sånne prosedyrene i det persiske riket. Kan du gi meg noen, eller ha med noen døme på akkurat det samme i dag? Noe som er i staden for Israels Gud? Jeg synes for eksempel når vi ser
bilde fra Jerusalem. Når vi ser enten det reportasje eller bilde sånn fra Jerusalem, hva det første vi liksom får øynene felt på da? Ja, da ser vi denne klippemoskeen der, sant? Denne gullkuppelen der, moskeen. Det liksom den vi ser. Og den akkurat et sånt døme på det som vi får fram her da. Det noe som i staden for Israels Gud. For denne kuppelen der, klippemoskeen, den ligger nå på dette der høgdedraget, Moriafjellet. Det var der tempelet stod. Og der all gudstjeneste eller offringer skjedde, der som hadde kors i bunnen, sant? Som understreker Guds frelse. Og, sant? Det er det området som Gud sier er mitt. Og så ser man at det ikke er noe som er, det er ikke Guds tilbedelse. Det er noe som i staden for Gud. Det er denne klippen måske en uttrykk for. Jeg synes det er et veldig greit eksempel med da vi her prøver å strekke under for hverandre. Og sånn er det på en måte vært hele tiden. Du kan jo ta når romerne, når de okkuperte området, da bygde de også et sånt tempel. Da bygde de en sånn ja, det var et tempel for Jupiter. Så det var stjernehimmelen og hele galaksene, sant? Astrologi, hvis vi skal hjelpe hverandre for å linke sammenhengen her. Og ja, mye uttrykk som i staden for det som har med Israels Gud å gjøre, hans ord å gjøre, hans eiendom å gjøre. Det er noe som kupper det, akkurat samme tanke. Det er faktisk flere moskéer der. I det samme området. Og sånn er det noe vi også ser når vi leser her også. Da. Noe som tar Guds plass. Religiøsiteten er akkurat like ens. Noe som i staden for, imot, om du vil, sier det slik. Du, trenger Gud store allianser, for å sette en stopper for verdens planer? Nei, Gud trenger ikke det. Gud trenger bare en person. Han trenger Mordekai. Den er jøden. Og nå ser vi også da at Mordekai, han måtte på en måte gi til kjenne sin identitet. Når alle andre bøyer seg for Haman, hvorfor står du da, Mordekai? Og så prater de om det der. I lunsjpausen, og så måtte også Mordekai fortelle, jeg er jøde. Og da fortalte han helt sikkert også hvorfor, sant? Om Israels Gud, og fortalte helt sikkert bibelfortellingene om Israels historie, hvordan Gud gikk leie dette folket, og han var jøde. Vi leste sist litt om at de skulle ikke si at de var jøde. Kan du minnes da, når Esther, når hun står i denne her missekonferansen som du leste der i kapittel 2, når alle stilte seg fram der, og kongen han skulle velge seg en til disse her jentene, da ble det også sagt, du må ikke si identiteten din. Men nå presser det seg fram. Det forteller litt grann, vi kan gjerne skjule vår identitet som kristen, men det går ikke så lenge før det presser seg fram. En må fortelle det. Det er egentlig det som er rett. Så er anledningen der. Så det er egentlig lagt seg til rette. Så er egentlig spørsmålet stilt. Og anledningen er å fortelle om sin tilhørighet. Han der Mordekai, han stod ikke der i Susanborg og hadde andakt, eller bibeltime. Det var ikke sånn han kom fram med sin tilhørighet, men et enkelt spørsmål, samtale i lunsjen. Slik er anledningene også for oss. Vi skal fortelle om vår tilhørighet til Israels Gud, med Jesus frelser.
Og så ser vi da at Gud, han trenger ikke mange, men han bruker dette vitnemålet videre. Skal vi ta og lese litt til om når han har vært han godtatt denne begrunnelsen som han kom med. De skulle jo sjekke dette der ut. I vers 5 kan vi lese. Da, i kapittel 3. Da Haman så at Mordekai ikke falt på kne eller kastet seg ned for han, ble han overlagt harm. Men han tykte at det var for lite å legge hand bare på Mordekai, for han hadde fått vite hva folk Mordekai hørte til. Derfor freiste han å rydde ut alle de jødene som fanns i hele riket til Asverus, av de det var folket til Mordekai. Her ser vi litt grann til aksjon som han legger opp til. Det ble ikke godtatt at han ikke bøyde seg. Og denne Haman, han ville rydde ut ikke bare Mordekai, men alt det folket i det persiske riket. Alle jødene i det persiske riket. Kan du se hatet som kommer fram? Vi kaller det for antisemitisme, altså hatet mot jødene. Det er det som kommer på trykk her, og som i fortellingen her i Esters bok. Dette her møter jo med at også i dag, enten det er i massemedia, det er reportasjer, det er fortellinger, det er, sant? Vi trenger jo ikke faktisk reise til arabiske land for å finne akkurat uttrykk for det samme hatet mot jødene eller mot Israel. Men vi finner også i vårt eget land. Skal vi se her i vers 8, i det samme kapitlet, Haman sa til kong Asverus, her er et folk som bor spredt for seg selv mellom alle de folka i landområdet, eller i riket ditt. Lovene deres er ikke som lovene åt alle andre folk. De helser seg ikke til kongens lover, og det høver seg ikke for kongen å tåle deg. Sånn sa han. Er dette fremmed innenfor våre lande i grense? Nei, dette der er helt... Det var det lov vedteket 17. mai 1814. Det er denne jødeparagrafen da, som var i Eidsvoll. Skal jeg lese den? Bare for å... Vi trenger ikke for så langt for å finne døme på akkurat det vi leser i denne gamle fortellingen her fra det gamle testamentet. De samme tanke og holdninger som jødehateren Haman ber fram. Hør da, denne jødeparagrafen som det har vært kallet. Den evangeliske lutherske religion forbliver statens offentlige religion. De innvandrere som bekjenner seg til denne er forpliktet til å oppdra sine barn i samme. Jesuitter og munkeordner må ikke tåles. Jøder er fremdeles utelukket for adgang til riket. Sånn lydde det. Denne jødeparagrafen den ble jo opphevet 13. juni 1851. Det var jo Henrik Wergeland som var pådriver for det. Vi kan også gå nærmere vår egen tid. Jeg tenker på i Israel i dag, da kunne jeg gå gjennom Holocaust-museet, Yad Vashem i Jerusalem, og gå gjennom den historie som skildrer den andre verdenskrig, og se det hatet mot dette folket komme til uttrykk slik. Det er noe som griper en. Og en kan gjerne undres over at det i hele tatt går an. Vel, hva mener du om Israel?
Hva sa kongen da? Sant? Når han hører alt dette her, hva sa kong Asverus? Når denne her Haman og han bær fram alt dette her, hva tenkte han på? Ringte han noe bjølla Johan, eller? Sant? Skal vi lese vers 11? Du kan lese alle disse versene her, der Haman han begrunner sin engasjement mot, ja, og sa ikke her. Men vi kan minne om hva perserkongen sa, vers 11. Han sa, «Sølle skal være ditt, og folket kan du gjøre som du finner best.» Hva sa kongen? «Jeg bryr meg ikke. Du kan gjøre med deg sånn som du finner for best.» Hva kaller vi da? Vi kaller det likegyldighet. Han brydde seg ikke. Bare gjør sånn. Haman, han har et stort engasjement. Han har en stor allianse. Og denne alliansen, den er likegyldigheten. I vers 13 her, i kapitlet, kan du se hvor ivrig han er. Så ble det sendt snøggbod med brev til alle landområder, og til kongen, at alle jødene skulle øydast og drepast og ryddast ut, både unge og gamle, småbarn og kvinner, alle på en dag, på den 13. dagen i den 12. måneden, det er måneden Adar, og at eiendommene deres skulle ranast. Og måneden Adar, det er mars måned. Så det ble ikke sendt, det var ikke sånn her med B-post, men med full engasjement. Kan du se hvor han driver på denne her Haman? Ikke bare den ene, men alt folket. Det, i kapittel 4 her i Esters bok, da ser du jødene sin reaksjon, den sorg og den fortvilelse som sprer seg i folket. Den siste som får veta hva som er i ferd med å skje, at jødene har fått en dødsdom, de har fått en dødsdag, at Haman har sett en fast dag hvor dette folket skal utryddes og ødelegges, og alle eiendommene skal ranes og plyndres. Den siste som får veta da, da er dronning Ester. Og i forlengelsen her, jeg får bare fortelle litt for denne spennende bibelfortellingen, så ser vi også hvordan Ester og fosterfar henne, Mordekai, hvordan de prater i lag, fører samtale om hva de nå skal gjøre. Og han Mordekai, han sier da at du må gå inn til kongen, og banker på jo kongen og forteller hva som er i ferd med å skje. Det kunne ikke Ester gjøre. For det var en sånn ordning der i dette persiske riket at det var ingen som kunne gå inn til kongen og ville liksom bare banke på kontordøra hans og si «Hallo?». En kunne ikke gå inn til kongen uten å være invitert. Og man gikk inn til kongen sånn, ja, banket på døren og sa hei, så kunne det medføre at en møtte døden. Alt avhengig hvordan kongen reagerte. Og han reagerte enten med å ta imot vedkommende som kom, eller med dødsdom. Og det gjorde han med, og han hadde en gullstav. Og den rettet han mot vedkommende, om vedkommende var invitert, og kunne komme med sitt budskap. Om man ikke kom med gullstaven, så betydde det døden. Sånn var det også, selv om dronninger kom. Den samme lov for henne. Hva skulle hun da gjøre? Skulle hun gå inn til kongen? Og da rådet som hun fikk, det er klart at Ester, hun var veldig betenkt på akkurat dette. Skal vi ta og lese litt hva som skjer her, og hva som er sagt? Vi kan lese litt i kapittel 4 her da.
Hør hva Mordekai sier til Ester. Da Mordekai fikk høre hva Ester hadde sagt, sa han at de skulle gi Ester dette svaret. Du må ikke tenke at bare du av alle jødene slipper unna fordi du bor i kongsgården. For om du teier stilt i denne tida, så vil det nok komme utfriing og berging for jødene fra en annen stad. Men du og fars etter de kommer til å gå til grunne. Og hvem vet om det ikke er nett for ei tid som denne at du har fått dronningrangen? Kan du se Guds ledelse nå? Nå fikk de gjerne se da. Nå kan du lese i kapittel 1 om alle festene og missekonferansen i kapittel 2. Det er så løy å lese alt sammen. Men Gud, han er i forkant med det som skjer. Her er det skiftet til minister og jødehateren har man kjent til en til posterne. Men Gud er i forkant. Og dronning, hun har den stillingen som hun har. Nå er Ester. Kan du se det nå? Guds ledelse og plan. Kanskje en tid som denne. Nå. Og det var hun som hadde disse, ja, satt med nøkkelen der. Nå må du stige fram. Og det gjør hun. Og det gjør hun ikke bare med, ja, seg selv, men hun mobiliserer også til bønn. Har den også med? De ber. Og før hun går til kongen. Nå skal ikke jeg fortelle alt her. Men jeg kan godt fortelle hva hun sier til kongen. For han tar jo imot dronninga. Hun sier da til kongen at du, i morgen, for han spør jo selvfølgelig, hva er det du har på hjertet? I morgen må du komme til lunsj. Asverus. I lag med meg. Og så må du ta med deg han her Haman. Ta han med deg til lunsj i morgen. Haman, han syntes dette der var stor stas. Tenk å være invitert til lunsj av dronninga og kongen. Og vet du hva, nå vet vi jo hva han hadde i emningen, han der Haman. Han la helt sikkert to og to i sammen. Det er helt sikkert prosjektet mitt. Så han, når han gikk hjemme til jobb den dagen, da var det en kry hane som gikk ut over Susanborget. Og på vei hjem, jeg inviterte dronninga til lunsj i morgen. Skal vi lese hva han gjorde? Det kommer til uttrykk alt sammen. Og der i vers 9 så er det jo skildret her. Den dagen gikk Haman glad og vel til mote. Men da han fikk se Mordekai i kongsgarden og i kongsporten og merket seg at han ikke reiste seg for han, eller var redd han, at han full av vrede mot Mordekai. Det var noe som la en demper på all begeistringen som han hadde. Den dagen når han kom hjem, så inviterte han alle vennene sine, hele familien sin, og så fortalte han dette her. Jeg er invitert av dronninga til lunsj i morgen. Senere på kvelden, da snikker han, på grunn av at han var irritert på Mordekai, en stor galge. Og han hadde som hensikt da å gjøre neste dag, å stå tidlig opp, og be kongens tillatelse om å henge jøden Mordekai i galgen neste dag. Denne natten, når kongen og han gikk og la seg, så fikk han ikke søve. Det var ikke blunn, Johan. Og da får kongen ut da at, vel, når ingen andre får søve, så er det heller ingen andre som skal. Eller, kanskje han tenkte som så, at når jeg ikke får sove, så må noen lese til meg.
Kjenner du til det? Enten du leser selv eller får andre til å lese for deg. Dette er jo et kjent fenomen. Men man får noen til å lese for meg. Og da gjorde disse tjenerne, de leste for kongen og kongen ikke fikk sove. Kan du se Gud? Kan du se Gud tek vekk nattesøvn til kongen? Ja, visst. Og så finner de fram sånne minnebøker. De skrev sikkert rapporter og sånne hendelser. Og da leste de, og disse minnebøkene, hele denne langt ut på morgenen. Og da leste de blant annet dette her, at det var et kupp mot kongen. Dette leser vi også i Esters bok, jeg har ikke nevnt det. Men de leste det, at det var et kupp mot kongen. Det var noen som planer dette der. Og vet du hvem som avslørte det? Det var jøden Mordekai. Han tipset kongen. Det er noen som planlegger å kuppe og true nå. Ta livet til kongen, for selv å komme til makten. Den som hadde tipset deg, det var kongen. Eller Mordekai hadde tipset kongen. Dette leste de i denne minnebøkene. Han blar og leste. Men det var en ting som ikke ble lest. Og det var at Mordekai, han hadde ikke fått noe ære eller en slags markering som gav uttrykk for takknemlighet for det som var gjort. Så han spør jo disse her tjenerne sine, du, din Mordekai, har han fått noe markering som uttrykk for takk for det som han gjorde? Nei, det har han ikke. Så mens de sitter og prater der, så har det vært det tidlig på dag, eller morgen, for å si det slik. Og Haman, han hadde jo sitt æren. Han skulle gå tidlig til kongen for å få kongens tillatelse der, og han skulle henge Mordekai i denne galgen her. Så like før, ja, vi kan lese sånn som det står her. Dette er stilig. Det står i kapittel 6. Og så i vers 4. Kan du se linjen der, kan du se det før deg? Da sa kongen, hvem er det som er ute i garen? Dette er jo tidlig på morgenen. Fuglene har nett våknet. Det var Haman, da var Haman nett kommet inn i den ytre gardsrommet i kongsgarden for å be kongen om at Mordekai måtte være hengt i den galgen han hadde laget til for han. Tjenerne åt kongen svarer, det er Haman som står ute i garen. Kongen sa, la han komme inn. Da nå Haman kom inn, spurte kongen han, hva skal en gjøre med den mann kongen har hukt til å ære? Da tenkte Haman med seg selv at kongen skulle heller syne, eller hvem skulle kongen heller syne ære enn meg? Så da møtte han anledningen, vet du. Han sa til kongen, er den mann kongen har hukt til å ære? Så lat noen hente en kongelig klednad som kongen selv har båret, og en hest som kongen selv har ridd på, og som har en kongelig krone på hovedet. Gjev så klednaden åt hesten, og hesten til en av de gjeveste stormennene til kongen. Han skal så la den mann komme, eller kongen har huk til å ære, få klede på, og la han få ri på hesten gjennom gaten i byen, medan folket roper framfor han. Såleis sier han med den mannen kongen vil syne ære. Da sa kongen til Haman, skunda deg, ta klednaden og hesten, som du har sagt, og gir såleis med jøden Mordekai, som sit i kongsporten. Gløym ikke noko av alt det du har nevnt. Var det noen som var latt eller gjort den dagen, så var det jødehateren Haman. Han hadde en dårlig dag på jobb. Skal vi lese også hva som skjer når han reiser hjem til arbeid den dagen? Da sitter de der med middagsbordet, og han forteller jo dette her som har skjedd. Vers 13. Han fortalte Seres, kona si, og alle vennene sine, alt det som hadde hendt han.
Da sa rådgiverne hans og kona Seres til han: «Dersom Mordekai, som du har teket til å stå til atters for, er av jøde ett, da makter du ingenting mot han. Du kommer til å stå mer og mer tilbake for han.» Vi merker oss disse tingene her og det som skjer. Det som er sagt: du kommer ikke til å lykkes med de planene du har mot Mordekai. Vet du hva som er begrunnelsen? For jødene, de ble jo kallet i Bibelen for Guds øynestein. Skal vi lese det som står i profeten Zakaria? Kanskje hun visste det, hun der Sera, kona til Haman. Du står mer og mer til atters for han. Du vil ikke lukkes. Kanskje hun hadde fått med seg noe til det som har vært sagt. Profeten Zakaria 2, vers 12, kan vi ha med: «For så sier Herren, allhers Gud, for si æres skyld har han sett meg til hedninge folka som plyndrer dykk, for den som rører dykk, rører ved augnestein hans.» Sånn er det sagt. Det er en kjensgjerning. Det er en kjensgjerning også i dag. Det står fast lik ens. Den som setter spikeren i kista på jødehateren Haman, det var Ester selv. Hun avslører hans planer, og kongen har vært sint, veldig sint. Han måtte gå ut og kjøle seg ned. Ja, du kan lese dette her, hvordan det hele skjer. Har vi noen lærdommer her? Den ene lærdommen kan vi ta med her, og det er dette: det nytter å be. Du kan lese alt sammen med det dramatiske som skjer, men det er også hender som er folda i bønn. Det var noen som måtte gå det æren, enten det var til kongen, eller det å stå fram med en bekjentgjering. Det hele det ble også gjort i bønn. Det står jo da at det rettferdige manns bønn har stor kraft i sin virkning. Det står at sagt til Abraham at den som forbanner deg, vil jeg forbanne. Og da ser vi at her i fortellingen om Ester. Vet du hva som står over galgen til Haman? For den galgen han lagde til Mordekai, den ble han selv hengt i. Skal vi lese inskripsjonen over støtta hans? Den står i Salme 19. Salme 94 og vers 23: «Han let deira urett vende et ende over seg sjølve.» Vi kan ta med Salme 35 og vers 8. Der står det slik: «Lat garnet han løgnlig la ut fanga han sjølv, lat han falle i det, og sjølv vært ødelagt.» Det står sånn. Og dette har vi også leset når vi skildrer denne fortellingen i Esters bok. Ja, vi bare avslutningsvis forteller også litt om Mordekai. Det har vært jo et veldig skifte. Og så har jeg lyst til at du skal ligge merke til alle disse her, at du kan se Gud. Se Gud hvor han har lagt tingene til rette. Han er der, vet du. Et persisk rike, det er helt fremmed for det som har med Gud å gjøre. Men Gud er der likevel. Han har sine vittner der. Tenk at han kunne ta nattesøvn for kongen, nettopp for å få fram dette her, at det var noen som måtte lese før han der. Kan du se da? Slik er Gud. Og selv om det er mange mørke skyer på horisonten over historien, så det er veldig flott å kunne bekjenne det vi har med Gud å gjøre. Han styrer det hele.
Han ligger brikkene på plass. Vi ser bare litt på rollebytte her med Haman og Mordekai. Du kan lese det i kapittel 8. For han får jo gjennom Storgata der i Borgans hus han der. Og kongen ærer han. Han fikk kongens seglring, kan du lese. Han fikk kongens klednad, Mordekai. Han fikk en stor gullkrona. Og han fikk en kåpe, og han fikk rød purpur. Men kanskje du tenker litt, det var jo bestemt en dødsdag over jødene. Hva har vært gjort med den? Ester går inn til kongen på nytt. Og hun er veldig spent på, kan jeg gå inn til kongen og få kongens gullstav rettet mot meg, og jeg kan bære fram mitt ærend? Eller er det døden? Hun går inn til kongen på nytt, og kongen retter ut gullstaven, og hun får bære fram sitt ærend. Og det gjaldt jo dødsdagen. Jødene hadde hatt en dødsdag, den 13. Adar, leste vi, der de skulle drepes og plyndres, og så videre. Kunne kongen gjøre noe med det? Kongen kunne ikke gjøre noe med det, for kongen er selv bunden til det som han selv har sagt. Det han har sagt, kongen også er bunden til det. Men det har vært laget en ordning som gav jøden rett til å forsvare seg. Ja, men jeg kan si det sånn, det skapte en respekt for alt det som nå var skjedd. Og det smuldret egentlig bort, alt sammen. Mordekai avverget dødsdommen. Han hadde sine vitner der. Og når vi nevner disse tingene her, så ligger det så nært opp til det som har med evangeliet å gjøre. For også jeg hadde en dødsdom over meg. Men det er en som har avverget den. Vi har ikke en dommedag der en ser fram imot, men vi ser tilbake oss på en dommedag. Slik er det å være en kristen. Og dommedagen, den var langfredag. Det var korset. Det var blodet som var utrent. En som avverget min dødsstraff og tok både straffe og dommen på seg. Vi leste da om Mordekai at han fikk en gullkrona. Vi leser også om menigheten som også får sine gullkroner. Skal vi lese hva de gjorde med deg? Du kan lese da og gløtte inn i det i Åpenbaringen kapittel 5. Også der. Vel, også vers 12, kan bare nevne det sånn. Det står at de kaster sine gullkroner ned, og de æret og løftet lammet og ga det pris. De sa med høy røyst, verdig er lammet som hatt slakta til å få ære, eller makt og rikdom og visdom og styrke og ære, pris og velsigning. Vi gir han ære som har tatt dødsdommen på seg. Jeg har en venn som har gitt sitt liv for at jeg skal få leve. Det er evangeliet. Det står også om han har Mordekai. I det siste verset som står i denne dronning Esters bok, der står det da at han sitter for velferd åt folket sitt, og taler til beste for hele etter si. Sånn gjorde Mordekai. Og det er så likt det som Jesus, vår frelser, gjør i himmelen i dag. Han setter seg ved majestetens høyre hand. Og der han går i forbønn for oss, og han gikk inn i selve himmelen, der han nå åpenbærer seg for vår skyld. Han er vår forsoner, han er vår talsmann. Han sitter for velferden åt folket sitt. Hva var det Jesus sa? Jeg er kommet for at jeg skal ha liv og overflod. Jeg vet det er en som har kontroll.
Herren min hyrde, jeg mangler ingenting. Det er en som sitter for velferda og et folket sitt. Vi leste her. Vel, denne fortellingen her, den markerer deg hver eneste år i Israel. I mars måned. De kaller det for Purim-festen. Og Purim da betyr lodd. Altså de andre Haman, han kaster lodd. Og så var det den dagen, og så videre. Dette markerer deg. Da klær båtene seg ut som enten dronninger, eller de klær seg ut som Mordekai, eller som Haman. Denne fortellingen her, hun er 2500 år gammel. Og jeg synes det er løye og underlig at denne fortellingen har vært markert i Israel i dag. Denne fortellingen. Og tenk at jøderne, de har jo vært ute over Israel i, nær sagt, i 2000 år. Men likevel forteller de denne fortellingen til hverandre og markerer den. Ja, det var faktisk sagt at de skulle gjøre det. Og de gir hverandre gave, som du leser om. I påsken i år, når evangelisten var i Israel, så kom vi bort i Purimfesten. Og så fikk vi gave da på gata. Så vi alle som var utkledd. Jeg synes det er litt underlig å ligge og merke til, for denne fortellingen her, den er veldig gammel. Så gjør de da den dag i dag. Er det Haman-typer i dag? Ja, det er det. Du har han i Irak. Du har Hamas på Gaza. Og de har en stor allianse. Og det er likegyldigheten. Men jeg vil gjøre som salmisten gjorde. Jeg løfter mine øyne opp til fjellet. Hva skal min hjelp komme ifra? Min hjelp kommer fra Herren, han som skapte himmelen og jorda. Det er vitnesbyrdet. Min bekjennelse, jeg gjør det med stor frimodighet. Min tilhørighet er Israels Gud og hans frelse. Vi er på det seirende sida. Han takker vi, og han ærer vi. For han gjør det beste for folket sitt. Amen.